Hver ferie så pleide vi å dra til sjøen. Vi grillet og vi badet og spilte fotball. Eller, vi kranglet om fotball for at jeg heier på Real Madrid, mens søsknene mine de heier på Barcelona, så det kranglet vi mye om. Og så gir mamma meg en plastikkmappe som jeg stikker inn under genseren. Og så ser jeg meg i speilet, men det går ikke an å se den under klærne, så den er trygg. Og jeg er klar til å dra på min første reise alene. Og jeg husker at jeg tenkte at det kom til å bli rart å reise uten å ha noen å krangle med, eller noen til å passe på meg. Men jeg er jo 16 år, så jeg er jo klar. Jeg kjente den plastikkmappa kaldt imot brystet mitt. Og mamma grein. Pappa sa at jeg ikke måtte være redd. Jeg ville jo ikke dra. Men armene mine de klemmer mamma og pappa, og føttene mine tar meg vekk derfra. Jeg skulle til Norge, for der bor storebror min. Og for å komme der til så må jeg ta følge med nabofamilien. For jeg må lure politiet til å tro at jeg er sønnen deres, og ikke en enslig mindreårig asylsøker. Vi kjørte gummibåt over havet, og klærne mine var klissbløte. Og selv om jeg har på meg 6 gensere, så får jeg aldri varmen i meg. Men jeg lærte meg til å ikke kjenne på kulden. Og jeg lærte meg til å glemme, så jeg glemmer følelsen av sult. Jeg glemmer følelsen av en varm dusj, og jeg glemmer følelsen av å sove. Og på det aller meste så sov jeg ikke på 5 dager, tror jeg. Jeg husker hvordan jeg lærte meg til å hvile mens jeg sto i kø. Og i et sånt venterom så fikk jeg lov å ringe til broren min. Og ansiktet hans var kornete på skjermen, men stemmen var kjent og trygg. Og jeg fikk han til å love at han skulle si til mamma og pappa at jeg levde, og at jeg var trygg. Så nabofamilien må jeg ikke miste av syne. Og jeg kan fargen på alle jakkene. Jeg vet hvordan det ser ut når de går. Jeg vet hvordan skikkelsene ser ut på avstand. Men midt oppi alt kaoset så mister jeg de. Så når politiet kommer, så er jeg alene. Og jeg husker jeg prøvde å se så voksen ut som jeg bare kunne. Men de arresterte meg. Og jeg kranglet og protesterte. For jeg visste ikke at jeg hadde kommet fram. Jeg visste ikke at jeg var i Norge, men det var jeg. Så etter 1 måned så har jeg kommet fram. I dag så har jeg tørre klær. Jeg har mat. Jeg får gå på skole. Og jeg har en sykt god seng. Men hver natt når jeg lukker øynene, så går jeg inn i det huset hjemme. Og så sitter hele familien min og ser fotballkamp i sofaen. Og så spiser vi mamma sin mat. Det føles veldig bra å drømme. Dette er historien til en 17 år gammel gutt fra Syria. Og når jeg hører den historien, så prøver jeg å fatte hvordan det må være å legge ut på en reise helt på egen hånd, uten familien din, og uten å vite når du kommer fram, eller om du kommer fram. Og så får han meg til å tenke at dette kunne vært min lillebror. Og så får han meg til å tenke at barn på flukt, det er først og fremst barn.